Ja, sport har vært en utrolig viktig del av livet mitt, siden jeg kommer fra en veldig aktiv familie. Så jeg tror på en måte uansett om jeg ikke har holdt på med langrenn eller med toppidrett, så har jeg nok trent og vært aktiv, og jeg elsker jo å være ute i naturen. I will run, I will climb, I will soar. Jeg tror det er liksom viktig, og det som er på en måte nøkkelen for meg, er på en måte at jeg har så sterkt fokus hver eneste dag for å få det beste ut hver eneste økt, og ut til meg selv for å lykkes til vinteren. Dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. Jeg har jo på en måte dager jeg vakner på og kjenner at bare så må jeg ut og trene i dag. Men det der på en måte fokuset kommer inn. Vil du virkelig nok, så må du ut. Og du vet at konkurrentene dine også er ute. Og at du må, altså hver eneste dag da, er utrolig viktig, og det er ingen... Det går ikke an å love på laurbæret her, for å si det sånn.